kunne ønske du var her, altså. Det så herlig. Det var så immer koselig. Kan ikke du komme den turen? Det har vært kjempekoselig hvis du kunne komme hit. Kunne vi bare bade og koste oss og sånn. Vet du hva? Det skikkelig sprøtt, altså. Det noen som driver og roper etter hjelp her borte? Jeg tror han ligger under båten der borte. Det for å gå bort og hjelpe til å se hva som skjer, altså. Ha det!